Metaphor, get shit out your system. Never pork, get shit out my kitchen. Vegetables, they all in the mixing. That a chorus, y'all better listen. Look how me big, look how me strong. Some of my hustle live long. Oh, Babylon. No animal in a me pan. No, me a strictly vegan. No, Halla, Mathias her. Nå jeg på jobb på Blindern. Jeg har hatt et par PT-kunder, og så har jeg spist. Og så mens jeg la maten på synke før jeg trener selv, så fikk jeg lyst til å bare lage en litt spontan, rask video om hvilke veganske alternativer vi har her på universitetet. Jeg jobber jo i Atletica på Blindern. Det er i samme bygning som Bunnpris. Og så det samme bygning som Frederikke, den der største hovedkantina. Sånn sett jeg ganske heldig, og rett ved siden av Bunnpris i andre enden av gangen så det til og med et helvegansk spisested. Det heter Sodd. Alt du finner der inne helt vegansk. Det veldig kult. De har ikke hatt så veldig lang åpningstid det semesteret her, så jeg passer på så godt jeg kan å sponse dem innenfor åpningstida når jeg kan, når jeg på jobb da. I dag så hadde jeg PT-kunder hele åpningstida deres, så i dag måtte jeg gå opp og spise på Frederikke i kantina der i stedet. Det lett å gå litt crazy med så mye utvalg på buffeten, så jeg pleier alltid å ta bare litt av hver ting, siden jeg vet at jeg liker å ta mange forskjellige ting. Her har jeg da litt risbare og focaccia brød, sylta rødløk, marinert oliven, liten blanding av forskjellige bønner, bønnegryte som det var i dag, kimchi, sterk og fermentert rett. Så hadde de en sånn mangosalat i dag, så jeg tok litt forskjellig, litt av hvert i dag. På Sodd så har de veldig mye forskjellig digg. Gode burgere, naturlig burger, falafelrull, du kan få kebab med østersjokk i stedet for kjøtt, bagetter, indiske retter, thai-retter, salater, særlig en salat med grønnkål og gresskar som jeg liker godt. Så har de også litt sånn desserter og sjokoladekake, vafler. For veganere så det veldig kult da, å kunne se en svær, lang meny på veggen og vite at du faktisk kan velge alt du vil, og ikke bare har en eller to ting liksom. Du må velge blant. Og folka som jobber der veldig hyggelige, så pass på å stikke innom og sponse Sodd når du har muligheten. Faen, nå sa han at dette var siste åpningstid nå før august, så da de stengt frem til dag, gitt. Men pass på å få sponset de når de åpner igjen i hvert fall. Tror du dere får litt lengre åpningstider til høsten, eller? Håper det. Håper det? Ja, jeg tror det skal åpne lenge. Men hvis ikke, så det også ganske greit utvalg i Frederikke, i kantina over. Vi har som regel et vegansk alternativ eller variant til dagens, liksom. Ofte, hvis de for eksempel har liksom, lammegryte, så har de kanskje sånn marinert omf i stedet, ikke sant, som minner veldig og sånne ting. Ofte står det på tingen om det vegansk eller ikke. Eller hvis ikke de gjør det, så står det i hvert fall allergier da. Så det flere ting der som veganske også uten at det står, faktisk. Og på bunnprisen rett ved siden av Sodd det også en god del alternativer. Børek til 30 kroner der. Da velger jeg de med sopp eller potet eller grønnsaker. De veganske. Ellers så selger de ofte sånne veganske wraps der, sånn på 50 kroner. Forskjellige soja og yoghurter og... Jeg har jo tilgang på vannkoker, ikke sant, på jobben, så Mr. Lee-nudler funker jo også. Mange valg, og den bunnprisen må jeg også legge til kanskje det stedet jeg har sett med best utvalg av veganske sjokolader også. Det kan gjøre det litt vanskelig for veganere som meg å alltid spise sunt, når det så mye digg veganske søtsaker å velge mellom. Nå finnes det sikkert mange flere alternativer. Jeg har ikke vært så mye rundt i de liksom, andre bygningene på universitetet. Det jo litt flere småkaféer og sånn, så der det også sikkert flere alternativer. Men jeg jo mest i den bygningen som jeg snakket om. Jo, så det en studentbar ved siden av Frederikke, Union, hvor de har, så jeg i dag, en salat som var vegansk, med noen sånne planteboller oppi. Og så har de en god vegansk pizza. Den har jeg ikke spist der på Union, men det
også en Union rett ved siden av Atleticaen på Kringsjå. Hvis jeg tar vakter der for eksempel, da går jeg ofte for den pizzaen siden da har jeg ikke like mange valg da. Men, så det er ganske lett å være veganer på Universitetet i Oslo. Så ja, hadde bare lyst til å dele det. Gi noen tips. Ok, så bare kjapt før kollegaen min her, Daniel, har gruppetime. Ja. Står til. Hei. Yes. Daniel er en vegansk kollega av meg, som vi har jo blitt av stamkunder på Sodd. Hva synes du om det veganske alternativene her på universitetet? Det har blitt mye bedre etter at vi begynte med Sodd, egentlig. Der har man alt. Jeg har spist der hver dag siden det kom ut hver gang jeg er på jobb, egentlig. Ellers så er det jo litt sånn smådesserter på kantina. Hva mer? Er det desserter på kantina? Du kan få en vegansk wienerbrød. Ok. Og så på Sodd er det jo vaffel og... Ja, de har forsynt meg grådig, ja. Hva mer? Det er litt wraps i butikken, sånn burgerris, og så er det børek. Jeg var kommet på videoideen, siden i dag så rakk jeg ikke åpningstida til Sodd, så jeg gikk i Fredrikke i stedet. Og i buffeten der er det også mye å velge så ofte. Bønnegryte i det. Ja, for det var Sodd. Yes, men du får ha god time. Sånn, da har jeg fått trent meg selv også, så nå føler jeg meg litt mindre trøtt i trynet. Ja, nå var det digg å få brukt beina igjen, ass. Jeg slurva litt med treninga forrige uke. Og beina er jo den største muskelgruppen, ikke sant? Så da frigjør man masse energi i kroppen og brenner mer kalorier og booster hormonproduksjonen. Så jeg føler meg alltid mye klarere i hodet og gladere og mindre daff i kroppen etter å ha trent bein. Så jeg vet du vil ha abs og guns, men ikke skip å trene bein. Jeg tenkte å vise dere et sted i nærheten, litt ned i gata her. Nå drar jeg ikke så ofte dit, fordi nå kommer jeg til Blindern med buss eller ved å gå. Men jeg bodde lenge på Bjerke, og så bodde jeg et år på Kringsjå, så når jeg bodde der, så pleide jeg å komme til Blindern med T-bane. Universitetet ligger liksom midt mellom 2 T-banestopp. Du har Blindern, og så har du Forskningsparken. Og rett under Forskningsparken T-banestasjon så er det et tyrkisk spisested, Dana Bakeri. Og de har ofte noen veganske alternativer. Ikke alltid, men ofte noe. Så der også pleide jeg ofte å stikke innom før, så folka som jobber der kjenner meg nok fortsatt igjen. De fleste børekene de har er penslet med egg, men av og til har de en vegansk børek. Så har de vegansk gøslemé eller pai, noe sånn fritert. De har ofte også en sånn boks med, jeg tror det er sånn hvite bønner med masse forskjellige urter oppi, så det er jo veldig digg da, enten alene eller sammen med andre ting. Og så har de det største utvalget av drikke jeg har sett noe sted. Jeg tror de har sånn 3 fulle kjøleskap med alt mulig forskjellig. Alt av det er jo ikke vegansk da. Dama mi trodde en av de drikkene der var det, så hun etterpå at det var melkepulver oppi. Men nok å velge av drikke i hvert fall. Så på Universitetet i Oslo så er lettvinthet og praktisk gjennomførbarhet ikke en unnskyldning. Og hvis du vil velge et studiested hvor det er lett å være veganer, så er UiO et trygt valg. Skal ikke skade deg, bare ta det med ro.